locked in there. Uh-huh. Mm-hmm. Hey. Hyggelig, ja. Se på den da. Film Tiari. 6 min på 16 minutter siden. Så det blåbremse der borte. Så du det? Hvordan så du det? Jeg så det. Med rundkjøringen. Ja? Wow. Jeg kan ta bilder av deg der, Marius, for jeg har jævlig bra kamera. Ha ha.